Come on! Hei! Skal jeg filme deg I stedet for? Hallo? Skal du filme? Være med og filme litt? Ja. Se på meg da. Så skal jeg smile mens din far går I bakgrunnen der. Det er fint I nå. Må heie på han, hoppe litt. Kom an! Gå! Gå! Kom an! Gå, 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 gå! Bruk vekten til å lande deg fremover. Jeg kom! Ja. Det ikke meg!